Han var bare så jævlig creepy. Altså, det er jo alltid flere sider samme sak, Marius. Men jeg bare ta det i forbindelsen, altså. Jeg får med meg hva som skjedde. Ok. Altså, helt siden jeg først så han i den hagen, så var det noe rart med han. På måten han var på, liksom. Ja. Ah, er det den karen, ja? Ja, ja, ja. Ja, jeg skulle si det samme. Jeg visste at du bodde her. Jo, nei, jeg flyttet den inn her for ikke så lenge siden, så da. Ja. Ah, ja, så dere kjenner hverandre fra før, da? Ja, vi møttes i fengsel, faktisk. Men det var litt merkelig, altså, hvordan det... Ja, det var litt... I forbindelse med jobben. Ja. Ja, så det blir greving på gang i dag, hæ? Ah, ja, nei, vi har nettopp lagt nytt kloakkanlegg, så begynner bare å gjøre litt sånn små ting, der vi har fikset resten. Så det blir noe drit ut i naturen her etter. Ja. Altså, det var ikke bare det der med fengselet som var noe rart, men måten han pratet til meg. Det var akkurat som han... har lyst til å bli bedre kjent med meg. Du, jeg har hørt flere ganger det har vært noe klassisk musikk som jeg har hørt her. Ja, jeg spiller piano. Jeg står oppe på soverommet der, så det er alt med veien, så det kan være litt lytt, kanskje. Altså, jeg skjønte jo med en gang at det var ikke noe lurt å fortelle ham hvor soverommet mitt var hen. I hvert fall ikke den fyr som det er. Altså, han fortsatte jo bare å spørre om det der, og... Altså, for min del så ble jeg jo litt pinlig. Akkurat som om han hadde lyst til å komme inn til meg med en gang. Er det streng, eller er det elektrisk, eller? Ja, det er sånn stående elektrisk piano. Roland LX7. Ah, faen, de er en LX7! Ja, ja, ja. De er den nye serien der. Ja, jeg er bare et av de ene mindre. De er FP-modellene. De ene LX7, er ikke de sykt gode? De har noe sånn nytt sånn... mekanisme på tastene eller noe, så de er helt sykt gode å spille på, er det ikke? Jo, ja, ganske bra, ja. Ja, nei, jeg må jo få komme inn om en gang og teste ut det. Ja, ja, det var noe artig å treffe deg igjen. Ja, det var et artig lite sammentreff. Så snakkes vi nå vel? Ja, vi snakkes. Yes. Ja, og så etter det der så tok det ikke lange tida før han var på døra mi. Det var jo så snart han fikk muligheten, liksom. Ja, hei. Hei. Du tror ikke jeg kunne fått lånt dessen din litt? Det er enda ikke klart hos oss. Ja, det kan du vel. Ja, nice. Takk. Jeg kunne i alle fall ikke nekta han det, så han måtte jo bare få gå da, og håpe jo på at han for så fort som mulig. Men, du spiller piano nettopp her, jeg synes jeg hørte noe musikk fra veien her. Ja, jeg satt egentlig bare øvd på en sonata. Ah, hvordan det? Nei, det er Scarlatti sin K466 i F-moll. Ah, ja, det har jeg hørt i italiensk. Men, Doen, han er... Hva faen for utsikt du har her? Du ser jo helt ut til Kjerstad her, og... Ja, den er ganske bra. Ja, det blir vel mye grilling og pilsing og sånn, tenker jeg med. Har du noen familie, dame, kanskje? Nei, eller jo, på en måte. Nei, jeg skjønner. Å, se der, ja. Hva faen for en samling du har? Ja, det er mye bra, ser jeg. Beethoven og... Jazz også, ja. Vet du, Marius er... Jeg liker smaken din, altså. Det... Men, vi skal ikke bare ta og gå opp på rommet med en gang, eller? Bare... Ja, altså, fingrene mine, de lengter etter en ny type nå, altså, så... Ja, kom igjen! Kjøp på! Ja, altså, på dette tidspunktet, så var jeg helt sikker på hva han vilt for nå. Jeg måtte jo komme meg vekk. Så han skulle jo på do, så jeg måtte jo prøve å få han inn dit på noen måte, og så, jeg vet ikke, låse han inne. Det er sikkert en dum idé, men
Det var det eneste jeg kunne tenke på, liksom. Men, skulle ikke du på do? Ah, ja, det var det, ja. Ja, jo. Yes. Marius, er det noe nøkkel her, eller noe? Hei! Marius! Er du der? Hei! Ja, har du? Du, han der denne karen, naboen, hvor møtte han han? Rikard? Ja, han Rikard. Ja, som jeg sa, vi møtte han på sånn en undersøkelsestur til fengselet. Det er god. Hæ? Han prøvde seg på meg. Prøvde seg på deg? Ja, han bare kom på døra mi og presset seg på. Vent litt, det er den andre som ringer her. Ja, har du? Ja? Ja, du hadde ringt nettopp. Han gikk helt rett i høvet. Ja, han sperret meg inn på dass nettopp. Ok, bare vent der. Jeg kommer bortover. Ja, ja, ok. Hva du sier, Rikard? Nei, altså, jeg ville egentlig bare se på pianoet hennes. Jeg tenkte ikke noe over hvordan jeg oppførte meg, eller hva jeg sa, eller noe. Jeg er bare meg. Ser du, Marius, du har alltid flere sider av samme sak. Du var bare litt paranoid, altså. Det er jo helt greit det. Det er jo ikke noe galt i det. Ja, kanskje jeg var det. Da har vi rett. Så det var bare enkel misforståelse, ikke sant? Dere er vel venner igjen? Jo, så klart. Unnskyld for det, Rikard. Nei, det går bra. Ikke tenk på det, du.